Hei, Stian Paulsen her. Jeg hadde egentlig ikke planer om å lage et blogginnlegg i dag, men når jeg kom over UNICEF sitt prosjekt, måtte jeg selvfølgelig bidra. Og hvilken bedre måte å bidra på enn å engasjere akkurat deg som hører på nå til å gjøre det samme. Mest sannsynlig så vil dette innlegget bli møtt av mange nye fjes. Så til dere som ikke har vært innom bloggen min før, la meg informere dere kort om meg selv og bloggen min. Navnet mitt er som sagt Stian Paulsen, og jeg er en 18 år gammel videregående elev ved Nordre Grieg videregående skole. Denne skolen ligger i Bergen, Hordaland, hvor jeg ble født og oppvokst. På bloggen min så skriver jeg om sosiale problemer i håp om å engasjere andre mennesker til å kjempe mot disse problemene sammen med meg og tusenvis av andre mennesker. Tidligere har jeg skrevet om blant annet mobbing og selvskading. Jeg skriver kun om emner som interesserer meg, som er årsaken til at jeg ikke har så veldig mange innlegg, og at det er et stort tidsrom mellom de tidligere innleggene jeg har publisert. I tillegg til disse innleggene finner du også intervjuer på bloggen min, med blant annet Casey Hines, Siv Jensen, og snart et intervju med YouTube-kjendisen Boogie2988. Dagens innlegg er utrolig viktig for meg, til tross for at jeg ikke får anledning til å fremstille det på best mulig måte. Dette er på grunn av tidsfristen UNICEF har satt, som er 28. februar. Og på grunn av denne tidsfristen bestemte jeg meg for å publisere dette så tidlig som mulig, som også er grunnen til at jeg kjører video i stedet for å skrive innlegg. Men jeg vet at det er mange av dere som har klaget på at innleggene mine er alt for lange når jeg skriver, så jeg tar hensyn til dere i samme slengen, og jeg håper denne videoen faller bedre i smak hos dere. Mange av dere har allerede en anelse om hva dette innlegget dreier seg om, men jeg skal likevel snakke kort om UNICEF og prosjektet i seg selv før jeg begynner å snakke om den viktige informasjonen. Så til dere som enda ikke har skjønt hva det går i, følg godt med nå. UNICEF er, som mange av dere vet, FNs barnefond. For dere som enda ikke vet hva UNICEF er, så er det enklere forklart en hjelpeorganisasjon for barn. Denne organisasjonen ble i utgangspunktet opprettet for å hjelpe barn etter 2. verdenskrig, men har utviklet seg til å bli verdens største hjelpeorganisasjon, som nå arbeider i 190 land. Mange av dere visste sikkert ikke at det var så mange land i verden. Mange av dere har kanskje sett UNICEF-reklamer på TV, blant annet de nylige Syria-reklamene, som går på MTV hele tiden. Nylig har UNICEF opprettet en hjemmeside i forbindelse med et av deres gamle prosjekter, The Tap Project. De tidligere prosjektene som har gått under dette navnet har hatt i fellesmål å engasjere mennesker til å hjelpe UNICEF i bytte mot at organisasjonen selv donerer vann til fattige områder. Disse områdene er blant annet Afrika, Asia og Latinamerika, som UNICEF har støttet i flere tiår nå. Vanligvis så må man donere ca. $1 for at organisasjonen skal donere vann. Men dette prosjektet er helt gratis. I bytte mot litt av telefonbatteriet ditt, kan du sørge for å gi rent vann i en hel dag til et område. I forkant av dette innlegget gjorde jeg det i knappe 1,5 time, som gjorde at UNICEF donerte hele 9 dager med rent vann til et område. Hvor bra og enkelt er ikke det? UNICEF er så gavmilde at de har bestemt seg for å gi en hel dag rent vann til et område for bare 10 minutter av tiden din. Det vil si at for de 10 minuttene du gir, vil UNICEF gi noen tilgang til rent vann 144 ganger lengre enn den tiden du investerte. Hele 1440 minutter, som utgjør 24 timer. Fremgangsmåten er veldig enkel. Alt du trenger å gjøre er å logge deg inn på tap.unicefusa.org gjennom en av mange mulige nettlesere på telefonen din. For eksempel Chrome eller Safari hvis du har iPhone. Ulempen med dette er at telefonen din ikke kan brukes mens nettleseren står åpen. Dersom det oppstår bevegelser, vil nettleseren gi deg 10 sekunder på å holde telefonen i ro, før de eventuelt fortsetter eller stopper timeren. Alt avhenger av om du lar telefonen ligge, eller om du går inn på Snapchat og andre ting, at du ikke gidder mer, rett og slett. Imens denne prosessen pågår, vil det bli oppgitt informasjon på skjermen, blant annet faktasetninger om UNICEF, og informasjon om organisasjonens tidligere prestasjoner. I tillegg vil du få vite hvilket land som er mest aktiv i dette prosjektet, hvor mange som bruker nettsiden i ditt område, og hva rekorden er for de som er veldig konkurranseinnstilte og ønsker å utgjøre en stor forskjell. Dette er også en fin måte på å kunne motivere vennene dine eller lokalkjente til å bruke nettsiden oftere og over lengre perioder, slik at ikke bare du, men også byen din har bidratt. Dette er en veldig taktisk handling av UNICEF, ettersom de gjør det mulig for alle telefonbrukere å bidra så å si gratis. Grunnen til at jeg bestemte meg for å lage et innlegg om dette, er fordi vi ungdommer er den viktigste aldersgruppen. Vi trenger å utgjøre størst forskjell. De fleste tenåringene i Norge i dag bruker telefoner, men nesten ingen av oss har donert tidligere til UNICEF. Mange av oss
er avhengig av ukelønnen vi får fra foreldrene våre. Eller så har vi en deltidsjobb, og vi er i en økonomisk situasjon hvor vi føler oss ukomfortabel med å donere vekk en massevis av penger til en organisasjon. Hvem vil gi vekk penger når du kan bruke det på ting du trenger selv? Om du kjenner deg igjen i det jeg nettopp sa, burde du allerede være på vei inn på nettsiden for å hjelpe. Dette er nemlig din gyllene mulighet til å bidra. Til å gjøre en god handling som kan hjelpe på samvittigheten. Å vite at et fattig barn får tilgang til rent vann takket være deg, ikke det en god følelse? Og bekrefter ikke det at du har positive personlighetstrekk hos deg selv? Men jeg kan allerede si at det har du, for du sitter enda og hører på hva jeg har å si. Man kan alltid finne tid til å gjøre dette, enten det er mens man dusjer, sover, gjør lekser eller trener. Jeg liker å tenke på dette prosjektet som ungdommens mulighet til å utgjøre en fantastisk forskjell. Dette er nemlig vår måte til å kunne bidra i kampen mot fattigdom og vise verden at vi ungdommer, vi er engasjerte, vi er omtenksomme, og vi er veldig innstilt på positiv forandring. Om vi utnytter denne muligheten, vil vi bidra til vanvittige forskjeller. Forskjeller som kun vil bedre verden. Forskjeller som vil gjøre det enklere for oss i fremtiden. Vi er tross alt fremtidens ledere, politikere, prester, paver, frihetsarbeidere og ikke minst forbilder for kommende generasjoner. Denne forskjellen vi har mulighet til å utgjøre nå, vil bidra til å gjøre fremtiden til et bedre sted, hvor flere mennesker har tilgang til vann og hjelpeorganisasjoner har fått bekreftet at de har befolkningens støtte i ryggen. Ved å bidra på dette prosjektet øker nemlig du sannsynligheten for at de gjør det igjen, ettersom resultatene mest sannsynlig vil bli beskrivet med positive ord. Har vi egentlig en grunn til å si nei? Trenger jeg egentlig å overtale dere noe mer? En måte å bli motivert til å gjøre dette på, er å tenke at du ikke har internett. Hvor mye hadde ikke du satt pris på om noen plutselig gir det deg internett? Noe du må være obs på når du skal bidra til dette prosjektet, er å lade telefonen mens du har nettsiden åpen. Det stjeler mye strøm av å ha den på, så dersom du ønsker å la den gå i lengre tid, er det viktig å kunne lade så den ikke slår seg av. I tillegg er det lurt å gjøre det mens du gjør andre ting. Dersom du avbryter på 9 minutter, vil ikke det gjelde. Det gjelder eksakt per 10. minutt. Og det er derfor viktig at du gjør det på et tidspunkt hvor du vet telefonen får være i fred. Når dette er sagt, kan det også være lurt å logge av Snapchat, Instagram, Facebook og andre sosiale medier, slik at du slipper å motta notifications som kan friste deg til å avbryte handlingen. Ikke vær så veldig opphengt i å gjøre det lengst mulig. Husk at du alltid kan begynne på nytt. Fristen er til 28. februar, så husk å gjøre det da, så ofte som mulig. Dersom du ikke ønsker å bidra, kan du alltid fortelle vennene dine om det. Alt vi trenger er en snøballeffekt på dette. På grunnlaget av dette vil jeg gjerne avslutte innlegget med å si, del, kommenter og lik. Spre ordet så mye som mulig, det hadde betydd utrolig masse for meg. Til dere som hørte til slutten, tusen takk. Det setter jeg veldig stor pris på. Ha en fin dag videre.